Ja, hei. Nå er jeg på sykehuset nå. Hei. Ja, du skal ta vaksine. Nei, jeg vil ikke. Jo. Ok. Ah, det var ikke vondt. Ja. Hei, hva er det du driver med? Jeg tenkte å dra i setteskopet. Hvorfor det? Da setter jeg den på å høre på deg. Ok. Ah! Au! Skal du ørelegge nå? Men hvorfor det? Undersøk ørene dine. Hallo? Vet du hva jeg gjør? Nei. Jeg stikker av med rullestolen, jeg. Nei, det skal du ikke. Da slenger jeg ned fra trappa. Au! Au! Oi, sann. Au! Hæ? Au! Jeg tryner. Skal sette på et plastbøy, jeg. Så drar jeg da. Au! Huffa meg, altså. Ei, hei. Hva er det du driver? Hva er det du gjør? Dette er sykehuset. Åh, jeg har gått feil vei, ja. Så skal jeg ta en benmarksprøve på deg. Ok. Au! Au, rumpa mi! Nei. Æsj, det er blod på gulvet, jo. Alla, jeg driver og slikker på dørene, ja. Nei, det er ikke lov. Det er smittsomt. Ja, men jeg gjorde det. Det er ikke lov. Hei, hei. Har du noen penger? Nei. Du kan få brustabletter. Nei, jeg vil ikke ha de mørketablettene. Vet du hva jeg gjør? Nei. Jeg ligger og promper opp i sengene. Nei, det er ikke lov. Det er for bare på, da skal du legge deg på sykehuset. Nei, jeg vil ikke. Åh, for meg, altså. Ring, ring. Og jeg må opp til en pasient der. Åh, ja, hva er det for noe? Kan jeg få vann? Ja, vær så god. Sånn. Nå må du ligge stille, da. Ok. Jeg spiller litt Pokémon, jeg. Oi. Nei, vet du hva? Oi, nei, nei. Du skulle legge deg og sove. Skal jeg skifte bleie på deg? Nei, det får du ikke lov til. Da tar jeg matfatet og slenger hese på deg. Au! Skal jeg... Da tar jeg... Sette vaksin i rumpa på deg. Au! Rumpa mi også, gutt. Så tar jeg sånn tisseprøve. Skal tisse et glass? Åja. Er du ferdig der inne? Hallo? Han har stukket da. Gjett om han får bråk når han kommer tilbake. Hei. Jeg har vondt i huet, ja. Ja vel? Ja, kan du ikke hjelpe meg? Nei. Jeg vet ikke. Hei. Nei, musikk er ikke lov her inne. Ja, men jeg bråker. Dette er stille stue. Jeg spiller bare Call of Duty. Ja, men det bryr meg ikke. Jeg drikker bare Red Bull. Nei, da skal du til legen. Nei, nei, jeg vil ikke til doktoren. Si A. Åh. Oi, jamen. Fy faen, men. Jeg må jo pusse munnen på deg. Åh, men. Æsj, jamen. Hva var dette for noe? Nei, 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 ikke lek med den der. Det er sånn der maskin. Da tar jeg rønken på deg. Åh. Du har spist for noe? Ja. Jeg skal ta et bilde. Ligg stille. Hold pusten. Ikke fjerte da. Unnskyld. Æsj. Hva er det da for noe? Du har spist en kontroll. Hæ? Da skal jeg opprenne litt da. Da tar jeg bedøvelse. Æsj. Syr jeg magen med nå da, tror jeg. Sånn. Ja. La la la. Det er jo konsolen din. Æsj, han lugger den i morgen på meg. Nei. Nei, du er for fullt. Er du alkoholiker? Nei, jeg er full, det. Jeg skal gjøre deg knask og kne på deg. Nei, det er ikke Halloween nå. Ja, men... Det var ikke rom. Det var sånn... De skjeve tårene. Hæ, hva faen? Hei, hei. Jeg har time, ja. Ja. Sett. Pust. Åh, fy av meg. Hva er det? Har du pusset tennene? Nei, da må du gå og gjøre det. Ja, men jeg vil ikke. Jo. Ja. Hei. Jeg må ha undersøkelse, ja. Ja, hva da? Ja, gå inn der. Privatrom. Hva er det du vil? Jeg var litt veldig på kjøkkenet, ja.
Vad har du gjort? Jag kastar guldrätter på folk. Nej, det har du också. Ja, men, killar du honom? Nej. Jag hostar så stift. Han tar en tablett. Vad det gör? Jag är helt frisk. Då kan jag... Då, ska vi ligga och finna på någon i sig? Nej, vet du vad? Nå också. Ja, men, vad har jag gjort då? Det är inte lov också det där. Nej. Jag är sån dum, ja. Ska jag, då lägger jag dig in på psykiskt och... Vad ska du med mig? Pust. Åh oh, fy, du luktar rök. Och då tar jag Nicorette i nupa. Hä? Aj, jag har ont i foten. Åh, då klår jag det. Nej, det har jag inte råd till. Ja, men jag tror det hjälpte det. Alla, vet du vad jag gör? Jag klottrar på taket. Nej, det har jag inte råd. Aj! Jag driver med det lilla. Jag håller på mig. Här kommer Öxemon. Ta på klockan. Lala. Jag tråkar här på ansiktet. Au! Okej, då tar jag och slinger den här trappan. Au! Jag gör härverk in på sjukhuset. Jag ödelägger sängarna. Nej, fy dig. Din lilla. Nej, nu har sjukhuset slut. Och ändelig. Jag hatar sjukhuset alltså. Alla. Men du? Åh, det må gå jag. Hä? Jag vet bara. Vad du vill för nå? Jag tar smörbröd och sitter där. Den är för i fjol. Sparkar jag i rumpa och tissen. Så... Så jeg Nintendo Switch blir jeg hjemme på. Au! Ja. Nei, hva det du driver med? Jeg tar smultring inn i øra på deg. Æsj, jeg må jo. Smultring i øra. Vil jeg is i munnen? Oh. Hvor godt. Han betalte ikke noen ting, han der. Frekk. Så så. Hej, kan jag få kitties? Vad är det? Varsågod. Åh, jag måste fort med till Japan. Hä? Vad i all världen? Hej. Det var rotet så fort då. Hallå, håll på rotet sån då. Jag får Åh, men vet du, åh, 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 jag fäller en näsa. Ja, åh, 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 det kommer lägga för inre ut. Sjukhuset är stängt nu. Nej, det var, det här som har spitt. Kan du se på rumpa mi? Hä? Nej, går det guldrott i rumpa? Hä? Äsch! Hä? Jag kost farmare på det. Jag är ugång, jag. Jag är slem. Alla? Nej. Kör du in i äpplehalmen? Ja, jag ödelägger äpplen mina. Jag trompar dem. Oh, nej, jag taggar på rummet ditt. Nej, det är krom. Då stänger det. Jag är slem, jag. Koppen Chabelton. Jag är en tissemann. Då tar jag papper in i munnen på dig och äsch. Då tar jag katten salt och blad dra sätter det fast i skägg på det. Nej, jag har inte skägg. Det är det väl? Det är bort min och dra det bort. Då tar jag jag tar salt och blad in och klipper det sticker. Aj! Åh, då går lilla baby. Då biter jag näsan. Au! Sparker rumpa. Au! Koppa i kjavetan. Hallå? Pappa? Nej, ikke pappa. Det var kidnappet. Hva skal du med meg? Det var et godt spørsmål. Hei. Hva er det du driver med? Gå vekk med din pinsinfrump. Da stikker jeg deg. Au! Rumpa mi. Så gjorde jeg din dust. Du vet hva du slår her selv? Jeg bryr meg ikke, ja. Da snur jeg meg. Au!
Ja, er det noe solsikkerfri her? Har ikke noe solsikkerfri. Fylla. Hei. Her er jeg. Ja. Hei, her er jeg. Yay! Yay! Jeg er kul. Oi, jeg kom fra fest! Er det noe øl der? Er det noe øl der? Det er ikke noe øl der. Jeg slenger ølfatt inn i ansiktet på deg. La la la. Vil du ha øl? La la la. La la la. La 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 la. Det? Ikke det, dere? Nei, vet du hva? Nå holder jeg. La la. Jeg føler. Jeg var litt god, jeg. Da. Gå vekk med en styr gris. Nei, da skal du skamme deg. Jeg bryr meg ikke. Gå på rommet ditt. Nei. Vet du hva jeg gjør på rommet? Nei. Jeg ødelegger veggen. Hva? Jeg har slått en stykke veggen med hammeren. Nei, jeg ødelegger veggen. Det går an. Nei, det var en traktor som ikke var inne i barnehagen. Jeg må da gråte oss fra barntil. Drit deg. Jeg ødelegger hårfønneren din. Da tror jeg mammaen din ble sur. Ja, særlig. Mammaen min, hun er så dum. Hun er den dummeste jeg vet om. Hun skjønner ikke hva hun driver med i det hele tatt, tror jeg. Halla, da blir du med meg. Vi henger i byen. Å ja, vi henger i. Går rundt i byen og bare lager rot. Jeg valver til søppeldunken, ja. Oi! Søppel? Da kaster jeg søppel på dere. Æsj! Jeg er frekk. Jeg kaster søppel ut i gården her. Det er ikke for vondt. Jeg hakker det. Jeg bryr meg ikke, jeg. Da sier jeg ned i frysdisken. Æsj! Nei, jeg lyser og svir tisken. Au! Skal jeg svir deg også? Nei, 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 nei.